It's good to be here again tonight. Godt å være her igjen I kveld. And it's many years I've been coming to Fredrikstad. Det mange år jeg har kommet til Fredrikstad. And it's always good to feel at home. Og det alltid godt å føle seg hjemme. And never worry if your life is in a spin. Ikke bekymre deg om livet ditt går I en slags spin. Because it's only when your life is in a spin the Lord can put his hands upon you and make a wonderful vessel. Ja, det når, vet du, når du ligger på skiva, det da Herren kan få sine hender på deg og forme deg. All the time the clay is still, he can do nothing with it. Når lere bare ligger der, så får du ikke gjort noe med det. But when the clay is spinning fast, når, that's when he can make something beautiful. Når lere kommer på skiva og det spinner fort rundt, da kan den forme deg. And we know Romans 8:28 tells us that all things work together for good. Alt tjener til det gode. To them that love Christ, for dem som elsker Kristus, according to his word. I henhold til hans ord. And we're reading one two verses of scripture tonight. Vi skal lese to skriftsteder I kveld. It's from Proverbs. Det fra ordspråkene. Chapter 3, verse 5 and 6. Kapittel 3, og vers 5 og 6. Trust in the Lord with all your heart. Stol på Herren av hele ditt hjerte. Lean not on your own understanding. Ikke stol på din egen forstand. In all your ways acknowledge him. I all kunnskap så må du selv lære å kjenne ham. And he will direct your path. Og så skal han lede deg på sin sti. The most important thing det viktigste is trust in the Lord with all your heart. Det å stole på Herren av hele ditt hjerte. Don't lean on your understanding. Ikke len deg på din forstand. The biggest problem you have for faith Det største problemet og hinder for troen is your head. Det ditt hode. If you didn't have a head, you would have a lot of faith. Om ikke du hadde hatt hode, så hadde du hatt masse tro. But your head always gets in the way of your faith. Men hodet liksom alltid I veien for troen. Faith comes by hearing the word. Troen kommer av hørelsen. But that faith comes down in your heart. Og den troen kommer ned I ditt hjerte. Because from the heart we believe. Fra hjertet tror vi. And every time you believe God for something, og hver eneste gang du tror Gud for noe, your head always gets in the way. Så står liksom alltid hodet I veien. Because everything in your head is natural. For alt I ditt hode, det naturlig. But God is supernatural. Men Gud supernaturlig. God does not go according to what you think. Han handler ikke I henhold til hva du tenker. But God goes according to faith in the heart. Men I henhold til troen I ditt hjerte. Everything in your head, somebody's told you. Alt som I ditt hode, det har du lært, noen har fortalt deg det. Your mother and father's told you. Din mor og din far har fortalt deg. Your school teachers has told you. Skolelærerne. Maybe the internet has told you. Kanskje du har lært noe på nett også. Maybe the doctor in the hospital has told you. Kanskje legen på sykehus har sagt noe. So everything in your head is logic. Så alt oppi ditt hode, det logisk. But God is not logical. Men Gud, han ikke logisk. God is do a miracle for you. Gud, han gjør et mirakel for deg. If you get your head out the way. Om du får hodet liksom av veien. And many in the Bible, og mange I Bibelen, they had very big problems, de hadde så store problemer, but they did not look at the problem with their understanding, men de så ikke på problemet med sin egen forstand, but they leave God for a miracle from the heart. Men de trodde Gud på en mirakel fra sitt hjerte. When the children of Israel came out of Egypt, når Israels barn kom ut av Egypt, they had two big problems. Så de to store problemer. There was a Red Sea in front of them, det var Røde Havet foran dem, and there was Pharaoh's army behind them. Og så var det Faraos hær bak dem. But the children of Israel come to the waters of the Red Sea. Så kom Israels barn nær til vannet der. Moses was not looking how deep the water was. Moses han så ikke på hvor dypt vannet var. Moses wasn't thinking, well, we're going to get some boats. Moses tenkte ikke at nå må vi få noen båter. Moses had faith in God. Han hadde tro til Gud. He lifted up his rod. Så løftet han opp sin stav. He believed in his heart for a miracle. Han trodde I sitt hjerte på et mirakel. And God lifted up the waters of the Red Sea. Og løftet Gud vannet opp. If God's got the whole world in his hands, om Gud har hele verden I sin hånd, what's a few million liters of water. God lifted it up. I believe the children of Israel walked through on dry land. And the fishes would be swimming up above their heads. That miracle happened. Not because of their understanding. But by faith in God. And when they come across the Red Sea. Sister Miriam picked up a tambourine. Så tog Sister Miriam upp en tambourin. And she began to lead the song service. Och så började hon leda with dancing. Med dans. And everybody sang a new song. Alla sjöng den nya sången. They didn't have a beamer.
They didn't have a songbook. But they all sang a new song under the Lord. The Holy Ghost gave them the words. And they all sang and praised God. And 3 million Israelites were dancing on the sand of the Red Sea. Now if you've got 50 people dancing on sand, there's a big cloud of dust. But 3 million of them dancing and praising God. They wasn't doing a little pushy foot. But they were dancing in praise and worship. The Bible says we can praise him in the dance. Amen. If God's people praise God, we're dancing a bit more. They wouldn't have arthritis and rheumatism in their knees. Hallelujah. Hallelujah. And 3 million praise God. They had victory over the Red Sea. Not because of what they saw, but what they believe in heart. And then comes Pharaoh's army. But they were not looking back. The Israelites was not looking at the problem behind. But they continue to praise God. And Pharaoh's army comes to the Red Sea. And they see the waters of the Red Sea open. And the Egyptians thought they could have the same miracle as God's people. But God makes a way for his people. Men Gud gjør en vei for sitt folk. We are more privileged than the sinners. Vi mer privilegierte enn syndere. God makes a way for his children. Gud skal lage en vei for sine barn. And the Egyptians think they can have the same miracle as God's folk. De kan oppleve det samme miraklet. And they come to the waters of the Red Sea. Og så kom de der til Rødehavet. They see the Red Sea open. Så de Rødehavet åpen. But I want to tell you, God is a good mechanic. Gud en god mekaniker. He undone the wheels of the chariot. Han skrudde litt på hjulene der. There's some good mechanics in Norway. Det noen gode mekanikere her i Norge. But there's not one could take the wheel off my car. Det ingen som kunne ta hjulet av bilen min. While I'm traveling 70 kilometers an hour. Jeg kjører 70 kilometer i timen. But God undone the wheels. Gud, han tok av disse hjulene. And the waters of the Red Sea came down. Og så kom vannet ned. God gave them the victory. Gud var dem seier. Not because they were looking at a problem. Ikke fordi de så på problemet. But they believed in their heart. Men de trodde i sitt hjerte. And God gave them the victory. Og Gud ga dem seier. When the children of Israel want to come to Canaan land, they sent out 12 spies. Så sendte de ut 12 speidere. And 10 of them was looking with their eyes. Og 10 av dem så med sine naturlige. They were looking with their own understanding. Med sin egen forstand. And they came back with a negative report. Så kom de tilbake med en negativ rapport. Your head is always negative. Ditt hode alltid negativt. But your heart is positive. Men ditt hjerte positivt. And 10 of them come back negative. Og 10 kom tilbake med et negativt budskap. Oh, we can't take the city. Vi kan ikke ta denne byen. Their walls is too high. Muren så høye. The giants are so strong and so big. Og disse kjempene så store og sterke. But 2 came back. Men så kom 2 tilbake. With faith in the heart. Med tro i sin hjerte. They said that wall is no problem. Denne muren ikke noe hinder. And those giants, they're like grasshoppers. Denne kjempene som gresshopper. You know what a grasshopper does? Du vet hva gresshoppen gjør? It makes some noise with its legs, but it don't do you any harm. Den lager litt lyd med beina sine, men de lager ikke noe problemer. Now all 12 of them saw the same thing. Alle 12 så det samme. But 10 were negative and 2 were positive. 10 var negativ og 2 var positiv. It depends the way you look at it. Det kommer an på hvordan du ser på det. If you look at the problem with your eyes, om du ser på problemene med dine øyne, you're negative. Så blir du negativ. But if you look through the eyes of your heart, men om du ser med hjertets øyne, you are positive. Så blir du positiv. They all saw the same thing. De så alle det samme. But they saw 2 different things. Men de så likevel 2 forskjellige ting. It's a little bit like looking through a telescope. Det som man ser gjennom et teleskop. You have a telescope. Du har et teleskop. And everything is so big. Så stort. And it's so near to you. Det så nærme. It's a big problem. Det et stort problem. But turn the telescope the other way. Snu teleskopet andre veien. It's so small. Så blir det så små. You don't see half the things. Da ser du ikke det samme. We need our eyes anointed by the Holy Ghost. Vi trenger at våre øyne blir salvet av den hellige ånd. So that we see things as God sees it. Så vi ser ting slik som Gud ser. God is a miracle working God. Gud miraklenes Gud. When they were going to take the city of Jericho. Og når de skulle innta Jericho. The walls were very high. Murene var høye. And the enemy was ready to fight them. Og fiendene var rede til kamp. But God said to Joshua. Men så sa Gud til Josua. I'm going to give you the victory. Jeg skal gi deg seier. He had the victory before he walked. Han hadde seieren før han vandret.
andre. But he had to walk by faith. Men han måtte vandre I tro. The Bible says we walk by faith, not by sight. Vi vandrer I tro, ikke ved vårt, det vi ser. Get your sight out the way. Få dette, det du ser, ut av veien. And walk by faith. Og vandre I tro. Many Christians are sitting in faith. Mange kristne sitter I tro. There's nothing about sitting in faith. Det ikke noe som står at du skal sitte I tro. In him we live and move and have our being. Det ham vi beveger oss, lever og rører oss her til. You have to take a step of faith. Du må ta et troskritt. And God said to Joshua, og så sa Gud til Josua, walk around the walls one time a day for six days. Gå rundt bymuren en gang hver dag I seks dager. And Joshua and all the people walked around every day. Og Gud, Josua og Guds folk, de gikk rundt en gang hver dag. I could think of the people inside Jericho. Jeg liksom ser for meg folket der inne I Jericho. Look at those religious fanatics. Se på disse religiøse fanatikere. They walked past here yesterday. De gikk jo her I går også. They got the Ark of the Covenant on their shoulders. De har bare paktens ark også. The next day, here they come again. Den neste dag, her kommer de igjen. We're ready to fight and they're just playing children's games. De jo redde til kamp og de bare leker med oss her. But the last time they blew the trumpets and they praised the Lord and the walls of Jericho come down. If you've got a spiritual wall in your life, walk by faith, blow a spiritual trumpet, shout and praise God and the walls of your problem will fall down. I like thinking about David and Goliath. Jeg liker å tenke på David og Goliath. He's one of my favorite Bible characters. Det liksom en av mine favoritter. David is a little shepherd boy. David, som den lille hyrdegutten. And he's got some big strong brothers. Og så har han noen sterke brødre. And these strong brothers are going to join King Saul's army. Og disse brødrene, gikk med I Sauls hær. Now you know what big brothers are like to little brother. Du vet hvordan store brødre mot lille brødre. David, we're joining the army. David, nå vi kommet med hær. You stay home with mommy, look after the sheep. Mamma, du. So his brothers go to in the army. Så brødrene hans er midt I hæren. But a little later, David has to take some food to his brothers. Men så skulle David bringe mat til sine brødre. And he goes on the battlefield. Og så gikk han ut på feltet der. And he finds his brothers. Så fant han brødrene sine. And he would say, how's the battle, brother? Hvordan kampen, brødre? Oh, we're nervous. Vi så nervøse. There's a giant out there. Se på den kjempen der. I guess David want to have a look. Og så David han så. You tell a little boy there's a giant, he want to have a look. Om du sier til en liten gutt at her en kjempe, da klart han vil se. And they said, we're not fighting because we're afraid. Vi tør ikke å kjempe nå, for vi redde. That giant is so big. Denne kjempen så stor. We're not going to fight the Philistines no more. Vi skal ikke kjempe mot filisterne mer. We're hiding for fear. Vi gjemmer oss her på grunn av frykt. But David said, I want to join the army. Så sier David, jeg vil være med. Oh, David, go home with mommy, look after sheep. Gå hjem til mamma, du. But David didn't. Men ja, han gjorde ikke det. David went to visit the king. Han gikk til for å besøke kongen. When you got a giant in your life, om du har en kjempe I ditt liv, don't always listen to well-meaning brothers and sisters. Ikke lytt alltid til velmenende brødre og søstre. They can often be negative. De kan ofte være negative. Go to the king. Men gå til kongen. We have a king. Vi har en konge. His name is Jesus. Hans navn Jesus. David went to visit the king. Og så gikk David til kongen. And he said to King Saul, I want to join the army. Og så sa han til Saul, jeg vil være med I denne kampen. Oh, David, you're too small. Du for liten, David. You're not old enough. Du ikke gammel nok. You're not strong enough. Du ikke sterk nok. He said, God's on my side. Gud på min side, sa han. I want to tell you that the enemy will find a reason why you should not have a victory. Du vet at fienden vil alltid finne en grunn til at ikke du skal ha seier. I remember when I started preaching. Jeg husker når jeg begynte å forkjenne. And I started preaching about 17 years old. Jeg var omkring 17 år gammel. People said, well, you're too young. Jesus didn't start at his 30. Så sa folk til meg at du alt for ung ut. Jesus startet ikke før han var 30. And when you're more than 33, they said, well, Jesus finished at 33. Og det mer enn 33, så sier man at Jesus sluttet når han var 33. Someone asked me the other day, when are you going to retire? Når skal du pensjonere deg, fikk jeg spørsmålet her. I said, when you find a scripture in the Bible for it. Når du finner et skrift for det, så skal jeg pensjonere meg. Sister Miriam led the song service and she was over 90. Søster Miriam, hun ledde sangen der, hun var over 90. How do I know? Hvordan vet jeg det? Because
She was older than Moses. Hun var eldre enn Moses. Because she looked after him in the waters of the River Nile. For hun så etter ham da han ble satt på Nilen I Egypt. And Moses was 80 when he left Egypt. Og Moses var 80 da han forlot Egypt. So she must be at least 10 years older than her baby brother. Så da måtte hun være omkring hvertfall 10 år eldre enn han. And 80 plus 10 is 90. Og 80 pluss 10, det blir 90. 90 year old leading song service with dancing. 90 år som leder liksom da sangen her med dans. And some pastors want to retire at 60. Now. Moses didn't start till he was 80. Moses begynte når han var 80. I haven't even got going yet. Jeg har akkurat kommet I gang. Hallelujah. Hallelujah. But David, they said you're too small, you're too young. Du for liten, du for ung, David. But David said, God's on my side. Men så sa David, Gud på min side. How do you know, says Saul? Hvordan vet du det? Well, one day I was looking after the sheep. En dag hvor jeg lå så etter And a big bear came. Så kom det store bjørnen. And I stood in front of the bear. Så sto jeg der foran bjørnen. And I squeezed it to death. Og jeg klemte den til døde. I got something else to tell you, says David. Jeg har noe mer jeg må si. I was looking after the sheep. Jeg så etter sauene. And a big lion came. Så kom det en stor løve. And I took hold the lion in my hand. Og jeg tok løven med mine hender. The spirit of God was upon me. Herrens ånd var over. And I killed it like a little pussycat. Og jeg drepte den som en liten pussekatt. Okay, says King Saul. Okay, sa Kong Saul. You can join the army. Du kan bli med I hæren. But use wisdom. Men bruk visdom. Use your understanding. Bruk din forstand. So negative. Så negativt. Now listen to what King Saul told him. Så lytt til hva Kong Saul sa. He said to David, "Put my armor on." Så sa han, "Ta på min rustning, David." Now David is a little shepherd boy. Yeah. David som en liten hyrdegutt. King Saul is head and shoulders taller than any man in Israel. Han jo mer enn et hode høyere. Now how stupid to put his armor on. Hvor dumt det da å ta på seg den rustningen. If David put on King Saul's armor, helmet, it would fall around his waist. Om han tar på seg kong Sauls hjelm, så ville den kåre langt nedover skuldrene. If David put on King Saul's big boots, om han tok på seg Sauls store sko, every time David walked, his feet would come out. Så ville han miste skoene hver gang han tar et skritt. That was natural wisdom and understanding. Det var naturlig visdom og forstand. But David said, I don't want anything man-made. Jeg skal ikke ha noe som menneskelagd. I'm going in the name of the Lord. Jeg skal gå I Herrens navn. And he went down to the river. Og så gikk han ned til elven. I like that. Då det liker jeg. If you got a problem, om du har et problem, go to the king. Gå til kongen. Then go to the river. Og etterpå går du til elven. There is a river. Det en elv. A spiritual river. En åndelig elv. And your victory is by the river. Og seieren din ligger der ved elven. When Gideon went into battle, og når Gideon gikk I kamp, he took the soldiers to the river. Så tok han soldatene med seg til elven. To see how they drink. Og se hvordan de drakk. The victory was at the river. Seierens hemmelighet lå der ved elvebredden. There is a spiritual river. Det en åndelig elv. And it's more powerful than the Glomma. Og den mer kraftfull enn Glomma. Hallelujah! It can move the rubbish out the way. Den får alt søppel bort. David went to the king. He went to the river. Yeah. Then he picked up 5 stones. Så plukket han opp 5 stener. When you got a problem, når du får et problem, go to the king. Så går du til kongen. Go to the river. Gå til elven. And pick up the stone. Og ta opp steinen. We have a stone. Vi har en stein. It's a stone the builders rejected. Den stein som bygningsmennene forkastet. It's the chief cornerstone. Det hjørnestenen. Take hold of the stone. Hold fast ved denne stenen. And let it go by faith in your heart. Og la den gå I tro. And David's stone went right on the head of Goliath. Og Davids sten falt traff Goliath midt I pannen. He had victory over the enemy. Han hadde seier over fienden. Not by looking at him, ikke ved å se på ham, but by faith in the heart. Men ved tro I sitt hjerte. Some years ago, for noen år tilbake, the Americans spent billions of dollars to get the first missile. Amerikanerne brukte jo mange penger for å få den første raketten ut. But they did not have the first missile. Den hadde ikke den første. David had the first. David hadde den første. Right on target. Rett, det traff målet. And he had victory. Og han hadde seier. Now in the New Testament, I Nye Testamentet, Jesus had been preaching all day. Så hadde Jesus forkynt hele dagen. He was reported about John the Baptist's funeral in the morning. Det var rapport om døpen Johannes sin begravelse på morgenen. And then a great multitude followed him. Så kom en stor skare og fulgte ham. And Jesus was preaching from morning till evening. Og Jesus forkynte fra morgen til kveld. In Bible times, they have very long meetings. På Bibelens tid så hadde de veldig lange møter. Maybe that's because there was no coffee in them days. Kanskje ikke det var kaffe den dagen.
på den tiden. But they had long meetings from morning to night. Fra kveld, fra morgen til kveld. It's a bit, a little bit like when we were in Kenya. Det var omtrent som når vi var i Kenya. We had come from Mombasa up to an area north of Nairobi. Fra Mombasa så reiste vi opp til Nairobi og sett området nord der. Right in the jungle area we were preaching. Ute i ødemarka der. And we'd come 9 hours on an African bus. 9 timer på en afrikansk buss. Now, if you know anything about an African bus, they shake your bones. Du vet, når du sitter på en afrikansk buss, så blir du ristet litt hit og dit. One time it was raining and we had to have an umbrella up in the bus because the bus leaked. Ja, vi måtte ha slått paraplyen inne, for det var jo lekk i taket når det regnet. And we'd been 9 hours traveling on the bus. Og etter 9 timer på bussen. And then they started the song service. Så begynte de å synge. And the song service was nearly 4 hours. Og det var 4 timer med sang. And then if you don't preach for nearly 4 hours, they think you haven't got a message from the Lord. Om ikke du da preka i 4 timer, så trodde de jo ikke at du hadde fått et budskap fra Herren. And I've been preaching about 2 hours. Og jeg preka i 2 timer. And those African folk just started praising God. Og den priste Gud, vet du. Just like Africans do. Bare som afrikanere kan gjøre. And they were shouting and having a time. Ja. They were shouting and enjoying the meeting. Ja, de prisa og lovprisa Gud i møtet der. And the pastor said to Gwyneth and me. Så sa pastoren til Gwyneth og meg der. It must be about 20 hours since you had something to eat. Det må være 20 timer siden du har hatt noe, fått noe mat nå. I said, yeah, but I'm only halfway through preaching. Ja, men jeg bare halvveis i preken. He said, don't worry about that. Ikke bekymre deg for det. Come over and have some food. Kom her og få litt mat nå. And we had some ugali and chicken. Sikke noe kylling og ugali. And an hour later, I come back to the meeting. Og halvtime etterpå så jeg tilbake i møtet. And they were still praising the Lord. Og de lovpriste Gud fortsatt, vet du. They didn't even notice I was missing. De hadde ikke merket at jeg var borte. How different that is to Europe. Det er merkelig for dere her i Europa. In Europe, people can tell you who coughed and sneezed. I Europa så kan jo alle fortelle liksom hvem som hosta og hvem som nøs. They can tell you who dropped the songbook. Hvem som mista sangboka. But they can't tell you what the preacher preached. De kan ikke fortelle deg hva det var for predikanten. Jesus himself had very long meetings. Men Jesus han hadde lange møter. Right from morning till evening. Like fra morgen til aftenstund. And then he said to the disciples. Og så sa han til disiplene. We're going to feed everybody. Nå må alle få mat. Now the Bible says there were 5,000 men plus women and children. Det står der i Bibelen at det var 5,000 menn foruten kvinner og barn. Yeah, now most preachers only talk about feeding 5,000. De fleste dem taler om det å mette 5,000. But I don't. Men jeg gjør ikke det. Because there were 5,000 men. For det var 5,000 menn. Plus women. Yeah. Plus kvinner. Now I've been to a lot of meetings. Og jeg har vært i mange møter. There's always at least double ladies to men. Det alltid dobbelt så mange kvinner som so menn. So if there's 5,000 men, that's 10,000 women. Da 5,000 menn, da må det kanskje ha vært 10,000 kvinner. That's 15,000 grown-ups. Det 15,000 voksne da. Plus children. Plus barn. And they had big families in Bible days. Og de hadde store familier på Bibelens tid. Not just one or two children, but lots of children. Ikke bare ett og to barn, men mange barn. So we must be talking about 40,000 plus. Kanskje 40,000 plus. And Jesus said, we're going to feed them all. Vi må gi dem mat, sa Jesus. And the apostles was looking with our understanding. Og så tenkte apostlene og så med sin forstand. Oh, we can't do it. Det kan vi jo ikke klare. We haven't got enough money. Vi har ikke nok penger til det. And it's evening. Og det jo aften. All the shops are shut. Butikkene er stengt. But there was a little boy had more sense. Men det var en liten gutt der. He brought his sandwiches with him. Han hadde med seg matpakka sin. And he gave it to Jesus. Og han ga det til Jesus. And Jesus took the bread and fish in his hand. Og Jesus tok brød og fisken i handen. And he blessed it. Og han velsignet det. Now if you were looking for a quick miracle, you wouldn't see one. Om du hadde sett etter et raskt mirakel, så hadde du ikke sett det. Because there wasn't a mountain of bread and a big mountain of fish. For det var ikke liksom et fjell med brød og et fjell med fisk. It was exactly the same as before he blessed it. Det var så likt ut som før han velsignet det. Then he began to break it up. Men så brøt han det opp. And he starts to give it to the disciples. Og så ga han det til disiplene. I could think of Peter with a bit of fish's tail. Ser liksom Peter for seg der med en liten fiskehale. What am I going to do with this? Hva skal jeg gjøre med den lille halen? Well, you give it to those thousands over there, Peter. Du kan gi det til det tusen som sitter der. And as he gave it out, the miracle happened. Og ettersom han ga ut, så skjedde miraklet. When it was in his hand, there was the same amount. Når det var i hans hånd, så var det det samme. But when he gave it out, men når han ga det ut, according to faith in the heart, i henhold til troen i hjertet, all the people were fed. Så var det alle folk fikk mat. The miracle happened.
Miraklet det skjedde. Not because of their understanding. Ikke på grunn av deres forstand. Not by what they were looking at with the flesh. Ikke på grunn av hva de så. But obeying the word of God in the heart. Men fordi de var lydige mot Guds ord i sitt hjerte. And then Jesus said something wonderful to them. Og så gjorde Jesus noe underfullt. Gather up everything that's left. Ta opp alt som rett overs. Now there's a good practical message here. Det en praktisk budskap her. If you go out for a picnic, tidy up after you. Om du går ut på piknik, så rydd opp etter deg. Some people have a picnic. Noen har jo picnic. They leave the plastic sack and the Coca-Cola tin there. Ja, så bare etterlater en plastik påsen og cola-burkene. Let's take our rubbish home with us. Ja, så ta søppelet med oss hjem. And there were 12 baskets full of bread and fish left over. Og så var det 12 kurver fulle med fisk og brød. And you know how many apostles there were? Hvor mange disipler var det? There were 12. Det var 12. I guess Peter's wife, when he went home, said, "Where you been?" Se for meg der kona til Petrus når han kom hjem. Hvor har du vært da? I thought you went to the revival meeting. Jeg trodde du var på vekkelsesmøte. It looks like you've been to the supermarket. Det ser ut som du har vært på supermarkedet. When you put God first, God blesses you. Når du setter Gud først, så velsigner han. The miracle happened. Miraklet det skjedde. Not by their looking and understanding. Ikke på grunn av hva de så. But by faith in the Lord. Men på grunn av tro til Herren. I think of Peter. Og så tenker jeg på Peter. Peter was put in prison. Peter havna I fengsel. And he was chained hand and foot to the soldier. Han var lenket der på føtter og hender. They must have thought he's not going to get away. De tenkte nå kommer han ikke unna. When Jesus was in the grave. Når Jesus var I graven. The soldiers were standing all night outside and fell asleep. Så stod soldatene på utsida der og holdt vakt. And didn't see him get out. Og de så ikke at han kom ut. You see, the Holy Ghost can bring revival or put folk to sleep. Men den hellige ånd kan gjøre at folk sover eller skaper vekkelse. Who do you think put Adam to sleep? Hvem det som lot Adam sove? Well, God did a spiritual operation and took his rib bone out to make a wife. Gjorde en åndelig operasjon, da tok ribben ut. Holy Ghost anesthetic. Den hellige ånd som lege. God put Adam to sleep. Gud gjorde at Adam But all the soldiers was asleep when Jesus came out the grave. Og soldatene sov når Jesus kom ut av graven. Also when the apostles was in prison. Og når apostlene var I fengsel. The soldiers were standing all night outside the door. Så sto soldatene der hele natta, vakt på utsiden av døren. And still the apostles got out. Og på tross av det så kom apostlene ut. So they thought Peter's not going to get out. Peter han skal ikke komme ut. We won't put the guards outside the door. Vi skal ikke sette vakter på utsiden av døren. We'll chain him hand and foot to the soldiers. Vi skal lenke ham fast på hender og føtter. So there's no possibility he can get away. Så ikke det finnes noen mulighet at han kan komme ut. But Peter fell asleep. Men Peter han sovna. If you got a problem, you rest. Om du får et problem, da kan du hvile. Because while Peter was sleeping, for når Peter hvilte, the church had an all-night prayer meeting. Så hadde menigheten et nattlig bønnemøte. If you got a problem, om du har et problem, say a little short prayer. Be en liten kort bønn. Go to sleep. Sov. And let everyone else stay up all night praying. Og la alle de andre være oppe om natten og be for deg. And the Bible says at midnight, og Bibelen sier på midnatt, the Lord always does something at the darkest hour. Gud han gjør alltid noe på den mest mørke timen. The Bible says a light shined into the prison. Så kom et lys inn I fengselet. And the angel of the Lord came. Og så kom Herrens engel. And Peter's chains fell off. Og så falt Peters lenker av. And the angel said, "Put your shoes on." Så sa engelen, "Ta på deg skoa." Now God always does things in order. Gud han gjør alltid ting I rekkefølge. Isn't it good the light shone first? Det ikke godt at lyset kom først. Otherwise he couldn't find his shoes in the dark. Ellers kunne han jo ikke finne skoene sine. Many people want to walk with God, but we must have the light of the word first. Mange vil vandre med Gud, men vi må ha lyset først. And Peter put his shoes on. Så tok Peter på seg skoene. Now it was not easy for him to come out. Det var ikke enkelt å komme ut. His chains were loose. Lenkene var løsne. But there were soldiers by the side of him. Men det var soldater ved siden av. So he has to walk over the sleeping soldiers. Så han måtte ta et skritt over de sovende soldatene. And he comes past the first and second part of the prison. Så kom han gjennom den første og den andre delen av fengselet. Then he comes to a big problem. Så kom han til et stort problem. There's a big iron gate. Det en stor jernport her. But he was not thinking about the problem. Men han tenkte ikke på problemet. He believed that with God all things are possible. Han tror ved Gud så alt mulig. In the natural, you think, I haven't got a key. I naturlig tanke så kan du tenke at jeg har ingen nøkkel. I can't climb over. Og jeg kan ikke klatre over heller. But not Peter. Men ikke med Peter. Peter walked towards the problem by faith. Han gikk mot problemet I tro. And when he got within about a meter, it opened itself. Når han kom en meter unna, så åpnet denne porten seg. The problem was over. Problemet var borte. Not because he was looking at it. Ikke fordi han så på det. But he had faith in his heart. Men fordi han hadde tro I hjertet. Walked towards the problem. Og gikk mot problemet. Sometimes if you go to a supermarket. Når du går på supermarked.
butikken. You see everything the other side of the street in the shop. Så ser du på andre siden av gata I butikkene der. Everything you want is there. Alt du ønsker der. But you don't cross the street because the door's shut. Du går ikke over fordi at døra lukka. But if you walk across the street, men om du krysser gaten, when you get about a meter in front of the door, når du kommer en meter foran døra, the door opens without you pushing it. Så vil jo døra åpne seg uten at du tar på den en gang. That is not modern. Det ikke moderne. Peter had one of them. Peter hadde det. Open by the Holy Ghost. Åpnet ved den hellige ånd. Don't look at your problem. Ikke se på ditt problem. Like David said in the Psalms. Som David sier I salmen. I will lift mine eyes unto the hills. Jeg løfter mine øyne opp til fjellene. From whence cometh my help. My help, it comes from the Lord. Another time, Peter had a problem with the tax man. Now, if you know anything about the tax man, that's a big problem. And it was a very big problem for Peter. But the Lord said to him, Peter, go fishing. Now, I can... Imagine the gossip in town. Så kan jeg tenke da liksom dette kom på folkemunn I byen der. That Peter, he's lost his faith now. Nå det gått rundt for Peter, nå han mistet troen også. He's gone back to work, he's back in the fishing business. Nå han gått tilbake til fiskebusinessen igjen. But he only caught one fish. Men han bare fanget én fisk. And that was a real goldfish. Og det var en ekte guldfisk. Not on the outside, but the gold was on Ikke the inside. Ikke på utsida, men på innsida. Gullet var på innsida. And it opened its mouth. Så åpnet han munnen på fisken. The precise amount to pay the tax bill. Så var det akkurat den mynten han trengte for å betale skatten. He was not thinking with his understanding. Han tenkte ikke med sitt intellekt. But he believed the word of God in his heart. Han trodde på Guds ord. And he had the money to pay the tax bill. Så fikk han da pengene til å betale skatten. Last thing I want to tell you about tonight. Og det siste jeg vil fortelle om her I kveld. Was that the disciples had just seen the miracle of the 5,000 plus. At disiplene hadde akkurat vært med om dette miraklet da de 5,000 fikk noe. And then Jesus said, go over to the other side of the lake. Så sier Jesus, la oss sette over til den andre siden. And a storm began to come. Og så kom stormen. A big storm came. Et veldig stormverk kom. And all God's people were nervous. Og alt Guds folk, de ble nervøse. They were looking at the storm. De så på stormen. Oh, we got a problem with the storm. Nå har vi et stort problem her med stormen. I could imagine them trying to get the water out the boat. Jeg liksom forestiller meg dem her at de prøvde å få vann ut av båten. And then suddenly they had another problem. Så fikk de et annet problem. They saw something walking on the water. De så noe der som vandret på vannet. And they didn't recognize it was Jesus. Og de gjenkjente ikke at det var Jesus. They thought that was a spook out there. De tenkte at det var et spøkelse. Oh, there's a spook out on the water. Det jo et spøkelse som går på vannet. But Peter said, I believe that's the Lord. Men Peter sa, jeg tror det Herren. Oh, don't be stupid, Peter. Ikke vær redd, Peter. We believe in miracles. We believe in miracles. Vi tror på mirakler. But he's never done that before. Men han har aldri gjort det før. But Peter said, I believe that's the Lord. Men Peter sa, jeg tror det Herren. Lord, if that's you, Herre, det deg? I want to get where you are. Så vil jeg komme dit hvor du You know, logic would tell you. Det logisk, så vil jeg si til deg. Lord, if that's you, come in the boat. Så vil jeg si, tenk av det Herre, kom inn I båten. But he said, no, I want to get out the boat. Jeg vil ut av båten dit du I want to get away from the problem and get to Jesus. Jeg vil vekk fra dette problemet og komme til Jesus. And the Lord said, come. Så sier Herren, kom. Peter only had one word. Peter, han hadde bare ett ord. We got a whole book full. Vi har en hel bok full. We should have more faith than Peter. Vi kan ha mer tro enn Peter. And Peter starts to get out the boat. Og så gikk Peter ut av båten. Now it's not easy. Det ikke enkelt. The wind and the waves are high. Vet du, vinden og bølgene høye. So very soon the boat's up there and Peter's down here. Båten der oppe og Peter der nede. And then the boat's down there and Peter's up there. Båten nede og Peter opp. All the time he kept his eyes on Jesus. Så lenge han så på Jesus. He was walking on the water. Så vandret han på vannet. He had faith in his heart. Han hadde tro I hjertet. He was not looking at the storm. Han så ikke på stormen. He was looking to Jesus. Men han så på Jesus. He knew Jesus was the answer. Han visste at Jesus var svaret. But some people are very negative. Men enkelte så negative. They say, yeah, but he began to sink, you know. Men du vet, han begynte jo å synke. Now, I don't blame Peter. Jeg skylder ikke på Peter. I blame the others in the boat. Jeg skylder på de andre I båten der. There's Peter walking on water. Peter han gikk på vannet. He's walking by faith. Han vandret I tro. He's got his eyes on the Lord. Han hadde sine øyne på Herren. And the others in the boat. Peter, come back! De andre heter Peter. Oh, get him a life jacket! Vi har med en redning. Oh, get him a rope! Oh, Peter! Peter! But the Lord took Peter by the arm. Men Herren tok Peter I armen. And went walking back with him into the boat. Og gikk tilbake med Jesus til båten. I can imagine those guys in the boat. Jeg kan se disse andre I båten. See what Peter's doing!
Se hva Peter gjør. He's bringing that spook in the boat. Han tar med seg dette spøkelset inn I båten. They said, maybe it is the Lord. Kanskje det Herren. Nå må vi pynte litt på oss ute. Peter, give me a hand. Let me help you in. La meg hjelpe deg noe inn nå, Peter. They wouldn't help him out, but they want to help him back. De vil ikke hjelpe ut av båten, men de vil gjerne hjelpe inn I båten. Many people won't help you walk by faith, but they want you back in a boat of unbelief. Mange vil ikke hjelpe deg til å gå I tro, men de vil gjerne hjelpe deg tilbake. And Jesus came in the boat. Og så kom Jesus I båten. And he said, peace be still. Så sa han, vær stille. The storm was over. Og så la stormen seg. Not because Peter was looking at the problem. Ikke fordi Jesus så på, nei, Peter så på problemet. But Peter had faith in his heart. Men Peter hadde tro. And he did what the word of God said. Og så gjorde han det som Guds ord sa. So my message to you tonight. Så mitt budskap til deg her I kveld. Trust in the Lord with all your heart. Stol på Jesus av hele ditt hjerte. Don't go according to your understanding. Ikke handle I henhold til din egen forstand. Be a spiritual Christian with your head cut off. Vær en spirituell kristen med hodet kuttet av. And then you'll have a lot of faith in your heart. Da vil du ha masse tro I hjertet. Amen. Let's pray. La oss be. Now before I pray for any sick people tonight. Før jeg ber for noen syke her I kveld. It's more important that everybody knows Jesus as their savior. Så det mest viktige at alle kjenner Jesus som sin frelser. I like to see people healed. Jeg ønsker å se folk helbreda. But I'd rather see one person saved than 100 people healed. Men jeg vil heller se en sjel frelst enn 100 helbreda. You're not saved because you go to church. Du ikke frelst fordi du går på møte. You're not saved because you sing or read your Bible. Fordi du ikke frelst om du leser eller synger. All that is good, but that don't save you. Det fint, men det frelser ikke. Salvation comes when you say, Lord, I'm a sinner. Frelsen kommer når du sier, Herre, jeg en synder. I was born in sin. Jeg ble født I synd. But Lord, you died on the cross and shed your blood for me. Men Herre, du døde på kors og utgjør ditt blod for meg. And I accept you as my savior tonight. Og jeg tar imot deg som min frelser. And then you can be born again. Og så blir du født på ny. I'm glad we're not religious tonight. Jeg glad vi ikke religiøse I kveld. But we're children of the king. Men vi barn, kongens barn. Because we're born again. Fordi vi født på ny. Before I pray for the sick. Før jeg ber for de syke. Anyone here tonight and you've never said yes to Jesus. Finns det noen her I kveld som aldri har sagt ja til Jesus? I want you just to lift your hand where you are. Så vil jeg at du skal løfte opp din hånd der du sitter. And I'm going to pray for you. Så skal jeg be for deg. Maybe the music can play something softly. Kanskje musikerne kan komme opp her og spille. Hallelujah. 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 Maybe you can play Alti I Behoven om Jesus. Hallelujah. Anyone here not saved? Det noen her som ikke frelst? You're not promised tomorrow. Du har ikke fått noe lovnad om morgendagen. Today is the day of salvation. I dag frelsens dag. Tomorrow might be too late. I morgen kan bli for sent. Is the one that wants prayer for salvation tonight. Finns det noen her som vil bli frelst? All those that are sick. Og de som syke. I want you to come down the center aisle. Kom frem her. And we'll pray for you in the name of Jesus. Vi kan reise oss opp, og så kommer du frem, du som... Don't go according to your understanding. Ikke gå I henhold til det du tenker. Maybe the doctor has told you something. Kanskje legen har sagt noe til deg. Maybe the hospital has taken a photo. Kanskje sykehuset har tatt et bilde. That is all in your understanding. Det det som du har I dine tanker. But let's believe God's word from the heart. Men la oss tro Guds ord I vår hjerte. He said, I'm the Lord thy God that healeth thee. Jeg Herren Gud, din lege. Trust in the Lord. Stol på Herren. Come now. Kom nå.